Bravida Norges og Skandinavias største og ledende selskap innen tekniske installasjoner, med 2400 medarbeidere bare i Norge. 2009 var preget av oppkjøpet av Siemens installasjon, men også av kraftig nedgang i bransjen. Men administrerende direktør Eirik Frantzen er overbevist om at 2010 blir et spennende år, og han føler seg godt rustet til å møte det. Bransjen er på vei ut av det året hvor man har historisk størst lønnsomhet noen gang. Det betyr at man i ryggen har en fantastisk historie, mens man nå er på vei inn i skyggevirkningen av finanskrisen. I media blåser man jo av finanskrisen. Jeg tror at i vår bransje starter det nå. Hvis du ser tilbake på 2009, hva synes du var det mest gledelige som skjedde? Sett med Bravidas øye, så er det at vi har blitt dobbelt så stor. Det er definitivt det mest gledelige som har skjedd. Og jeg vet, og jeg hører at bransjen for øvrig følger det her med argusblikk. Og jeg tror at de har vært veldig spent på hvordan det her skal utvikle seg. Ja, Bravida kjøpte jo opp Siemens installasjon i mai. Har dette gitt de resultatene dere forventet? Nå er det alt for tidlig å ringe i bjella og klokke den hjem. Men jeg vil si så langt har det gitt de forventede resultatene. Og de to sakene jeg da vil fremheve er at vi har fått på plass en ny organisasjon bestående av mennesker fra begge selskap. Og vi har faktisk klart til en stor del å realisere de synergiene kostnadsmessig som vi hadde planlagt. Kanskje det største er at Bravida nå er ledende på de fleste plassene vi er lokalisert. Den andre store endringen for begge selskap er at vi har klart å etablere et ganske konkurransedyktig kostnadsnivå. Fusjoner pleier ofte å mislykkes. Hvorfor er det så mange fusjoner som går over styr? Det er flere saker, men hvis jeg tar dem litt i rekkefølge, så tror jeg det starter alltid med at man har et feilt motiv. På litt nordnorsk bruker jeg å si at lederstes kåtskap på størrelse er ofte et skjult motiv i enhver fusjon. Så et riktig industrielt eller finansielt motiv må alltid ligge i bunnen av en fusjon. Det andre er at man må ha, tror jeg, et veldig høyt tempo i inngangen. Storleken starter med en gang, og den må ikke få lov til å leve lenge. Sånn at tydelighet må etableres kjapt, og høyt tempo kreves da. Det tredje er at de synergiene man kalkulerer på, initielt i en sånn fase, har man en tendens til å glemme når prosessen begynner å rulle. Så det å etablere en systematisk og god plan for uttak av synergier, ofte relatert til kostnader, er helt avgjørende. Og så tror jeg det fjerde, og kanskje siste, det er det her å kunne skille daglig drift fra et integrasjonsarbeid. Det er fort en felle å gå i at alle jobber med integrasjon og glemmer en business man egentlig skal drive. De 4 feilene, i helt eller delvis, tror jeg ofte skjer, i mer enn 50% av tilfellene. Hvis du er helt ærlig nå, er det dager du er bekymret og angrer på dette oppkjøpet? Jeg angrer aldri på oppkjøpet. Jeg blir stadig sikrere på at vi i lag er bedre styrket for tida som kommer enn vi hadde vært hver for oss. Men det er selvsagt dager hvor man er bekymret for hva tiden skal bringe fremover. Og vi er jo på ingen måte hjemme enda. Hva er Bravidas største fortrinn? Hvis vi skreller banan helt, så må vår forse være at vi leverer våre tjenester og det produktet kunden etterspør til en litt lavere kost enn våre konkurrenter. Det kan gjøres på mange måter, men mest så ligger det på at vi har de beste medarbeiderne med den største effektiviteten. Hva tror du vil prege 2010? Forutenom en fallende aktivitet, og selvsagt et stort press på marginene, gjerne litt større enn aktivitetsfallet, så tror jeg at nå vil Clinton skilles fra hveten. Nå vil de gode få muligheten til å springe fra de dårlige. Vi vil se et antall konkurser, men vi vil også se at de beste bare blir bedre. Det er jo ofte i lavkonjunktur man får muligheten for å klive frem. Lykke til! Ja, det skal bli spennende å følge bransjen i dette utfordrende året som ligger foran oss.